Både Elise Roa. Han eier da. Stilon Kristine Høgli Larsen. Stilon Thea Vigre Nesse. Vaklet Tuva Fjortland. Lerum Elsa Glans. Fra Engelholm Elvira Stolt. Og fra Engelholm Filippa Simonsen. Og fra Solum Synne Våge Kristensen. Kristine Høgli Larsen fra Svinland her som litt inn i første sving. Så da får vi se, kanskje det er Tuva fra Klepp på andre. Nei, det er det ikke. Det er noe ofte her nå. Det er Elsa Glant som ligger på andreplassen her nå. Med Tuva Fjortland her på den tredje. Så det er bare at jeg skal sjekke deg som er inne her. Men det er Kristine Høgli Larsen nå som leder dette heatet inn. Og skal sikkert luka ned til andreplassen som Elsa. Som ligger fint der, og så har vi da neste. Det er Lulia Grine kanskje som er på den neste plassen her nå. Men det er Kristine som tar hit seieren til denne.